Katrine K, og i dag har jeg lyst til å vise dere denne terrasseleiligheten på Ullern utenfor Oslo. Dette er på mange måter det jeg vil kalle en voksenleilighet. Det er et godt voksen par som har flyttet inn her. Barna hadde flyttet hjemmefra, og de hadde lyst på en løsning som var uten vedlikehold og stell av hage og hus. De hadde lyst på en leilighet på ett plan, og hvor de kunne få det akkurat sånn som de ville. Så her har vi fått lov til å begynne helt på nytt. Ta ned den gamle planløsningen, bygge det opp nøyaktig slik som de ville ha det i forhold til rominndeling, størrelse på rom, store lyse flater, mye integrert belysning, funksjoner som de har ønsket seg lenge, som for eksempel hvert sitt bad, stor garderobe og ikke minst et kjempestort kjøkken med plass til alle.